Da går vi til sak 198-23, Elnesvågen håndball mot Midtsundingen, og der skal Arild Kveldstad lese innstillingen. Midtsundingen publiserte en artikkel om en lokal håndballkamp, der det blant annet het at «Ein blir ikke dommer selv om man får ei fløyte å blåse i». Elnesvågen håndball, med samtykke fra den omtalte dommeren, anførte at hele artikkelen gjorde den dømmende treneren til en syndebukk uten at han fikk anledning til å forklare sin versjon av saken før publisering. Artikkelen fremstod derfor ensidig, mente klager. Videre mente klager at artikkelen opplevdes som et overgrep og på kanten til et karakterdrap i et lite lokalsamfunn der alle kjenner alle. Midtsundingen erkjente at avisen med fordel kunne innhente kommentar fra den omtalte dommeren. Dette ville styrke dekningen, og vi beklager både til klager og leserne våre, anførte avisen. Redaksjonen avviste likevel at klager ble utsatt for sterke beskyldninger som utløste rett til samtidig møtegåelse, og viste til at det i sportsdekningen er lang tradisjon og stor takhøyde for fargerike rapporter som dette. Klager fikk tilbud om tilsvar, påpekte avisen. Pressens faglige utvalg PFU har forståelse for at omtalen opplevdes som ubehagelig for klager. Utvalget legger likevel vekt på at den dreide seg om klagers rolle som dommer, som var relevant i dette tilfellet, og ikke personlige forhold. PFU faller derfor ned på at omtalen ikke var i strid med Vær varsom-plakatens 4.1 om saklighet og omtanke. Utvalget ser at redaksjonen i påklaget artikkel blander kommentar, referat og fakta, men påpeker samtidig at mediene må ha rom for publiseringer som ligger i et skjæringspunkt mellom flere sjangre. I den presseetiske vurderingen legger PFU vekt på om det for leseren er klart hva som er faktiske opplysninger og hva som er kommentarer, jf. Vær varsom-plakatens 4.2. Et krav utvalget under noe tvil mener er oppfylt i dette tilfellet. PFU merker seg at avisen erkjente at dekningen av kampen hadde blitt bedre om han var blitt kontaktet. Når enkeltpersoner utsettes for kritisk omtale, minner utvalget om at mediene bør bestrebe seg på å få frem opplysninger som viser den omtaltes side av saken, selv om det ikke alltid er presseetisk påkrevd. I dette tilfellet finner ikke PFU at det ble rettet sterke, faktiske beskyldninger mot dommeren, som utløste hans rett til samtidig møtegåelse, jf. Vær varsom-plakatens 4.14. I stedet utløste kritikken klagers tilsvarsrett, jf. Vær varsom-plakatens 4.15, noe redaksjonen tilbød. Slik utvalget ser det, utlyste heller ikke innholdet i artikkelen en presseetisk forpliktelse til å innhente motstemmer, som det seirende lagets syn på kampen, jf. Vær varsom-plakatens 3.2 om opplysningskontroll og kildebredde. Midtsundingen har ikke brutt god presseskikk. Takk skal du ha, Arild. Da åpner vi for diskusjon om denne. Nina? Jeg er litt usikker på denne, fordi jeg synes den er det er så voldsomt angrep mot denne dommeren, uten at han får noe plass i det hele tatt, og jeg tenker på særlig den som står, for det første med dommer sånn, og så skriver han jo også at hun, Obiek, ble utsatt for sabotasje uten at han tok tak i det. Det står at dømmingen hadde en fordeling på 70-30 i favør heimelaget. Det er jo ikke lov. Altså en dommer, det er jo liksom det du ikke skal gjøre som dommer, det er å være partisk. Så jeg mener, hvis du skal komme med en eller annen påstand av faktisk art mot en dommer, så må du være det. Som er noe av det verre da, å få beskyldninger som. Så derfor så synes jeg det er litt rart at vi er så tydelige på det, og så er det jo en det er egentlig en lang kommentar om kampen med fokus på dommeren, og da skjønner jeg ikke helt jeg skjønner at vi skal være liksom for så vidt fleksible på sjanger, men dette her ble veldig vanskelig, fordi det også framstår som et reelt kampreferat, som er veldig hardt vinklet, i hvert fall da, hvis jeg skal prøve å ikke ta på brudd. Så jeg synes nok denne er krevende å si at det er helt ok da, med det, og han
Det er jo en rekke, altså selv fra overskriften tappte useriøs treningskamp, og hele veien nedover så er det jo en ganske sånn kraftig angrep på den dommeren. Skjønner veldig godt at han reagerer på det, så jeg synes kanskje det er en litt for snill uttalelse. Takk. Stein? Ja, jeg er nok litt enig i det. Jeg synes... Jeg er faktisk litt usikker her, altså, hvor konkret, altså, du kan jo si at dette er en treningskamp i håndball mellom lag ned på tabellen, holdt jeg på å si. Sånn sett så skulle man ikke tro at det var så veldig viktig, men det er jo det, det er mye følelser her. Det er jo det som kommer fram i det han skriver også, at han er på motsatt side av det dommeren er, for å si det sånn. Og dette med 70-30 tenkte jeg på også. Det er jo ganske konkret, da. Så er jeg også enig, men det står vel også i uttalelsen, at saken hadde blitt bedre hvis de hadde tatt med en kommentar. Det tror jeg også Misundingen var enig i. At det hadde blitt bedre hvis den hadde fått en kommentar fra han. Men de har jo... for så vidt forsøkt å gjøre noe der, da, men det er jo mer på tilsvarssiden enn på samtidig møtevårelse. Så jeg er litt usikker, altså. Jeg synes at den er vinklet veldig hardt. Og så er det dette med sterk og konkret. Men dette med 70-30 er kanskje det. Jeg vil gjerne høre hva andre sier. Ja, Gunnar. Ingen øvelig tvil, ikke engang redaktøren om at det ville blitt bedre hvis han hadde hatt med fler stemmer, og ikke minst dommeren, eller noen fra motstanderlaget. Det er en stor svakhet, og ville vært mindre dersom den svakheten ville vært lettere å leve med dersom det hadde stått at det var en kommentar. Så er det jo en del kommentarer som også er et handlingsreferat, også som erstatter kampreferat eller annet. Og hvis man leser hele saken som en kommentar, så er den lettere å fordøye. Men det fremgår jo ikke. Og i tillegg til dette med 70-30 så er det også til alt hell ble ingen skadet, altså det gir jo inntrykk at dette var skikkelig vill vest på håndballbanen, men jeg kom til at det er, altså, det er den typen kampreferater fra liksom sett med redaktørens øyne, altså hans hjemmelag, så jeg tror absolutt vi kan stramme inn, for dette ville antagelig endt med en samlet vurdering i gode gamle dager. Men forløpig så heller jeg mot at jeg er enig i konklusjonen at det ikke er brudd, men at det er en del åpenbare svakheter. Takk. Øyvind? Ja, jeg har aldri forstått hvorfor folk melder seg frivillig til å dømme håndballkamper eller fotballkamper. Fordi det er jo en egen sjanger å skrive denne type subjektive omtaler av håndball eller fotballkamper. Og det går som oftest utover dommeren. Det er en hoggestabbe, og jeg forstår veldig godt at dommeren kjenner seg tråkket på, og at dette er ubehagelig. Det med 70-30 er en typisk subjektiv ting som slenges ut i en lokal omtale av en håndball- eller fotballkamp. Jeg synes det blir veldig strengt å dømme for dette. Jeg synes dette er presseetisk innenfor, selv om jeg forstår ubehaget hos den frivillige dommeren. Ja, jeg lar det være med seg. Det er forløpig. Takk. Ingrid?
Dommerne har bare fått veldig godt betalt. Nei, jeg har også vært litt sånn usikker, men jeg tror nok at jeg også tenker en sånn samlet vurdering, altså at de kommer på, ender på riktig side. Er på kanten, det er mulig at man ikke bryter hver varsomplakaten, men særlig imponerende journalistikk er det jo ikke, men det sier de jo også selv, ikke sant? De trenger ikke feire dette som en seier heller, for det at hvis de blir frifunnet av at de ikke blir felt. Men det gjør de ikke heller, ikke sant? De er tydelige på at det vil styrke dekningen, og de beklager både til lesere og til klager, og det tenker jeg er positivt, for det, ja. Men jeg tror likevel at jeg er litt sånn med deg, at jeg tror det blir litt strengt å felle. Men vi kan kanskje vi kan stramme det ytterligere til i teksten, og kanskje til og med bruke samlet vurdering. Har vi brukt det i teksten? Nei, tror jeg ikke. Trodde vi hadde sluttet med det. Nei, men skrive konklusjonen. Ja, men vi kan skrive, ja. Ikke sant? Vi kan skrive det liksom, ja. Men jeg tror nok at det foreløpig følger konklusjonen da. Uttalelsen, ikke brudd. Mm. Takk. Ellen? Ja, nei, det er ikke vanskelig å forstå at når man i utgangspunktet ikke har denne oppgaven, og heller ikke engang har meldt seg frivillig til faktisk å være dommer, men i vannvare nærmest havner i den rollen, og for så å bli omtalt på den måten her, det er ikke vanskelig å forstå at det i et lokalsamfunn ikke er noe særlig. Det spiller for så vidt ikke noen rolle om det er et lite eller et stort eller et riksdekken, det er ikke stas det heller, tenker jeg, med denne typen omtale. Jeg synes faktisk den er litt vanskelig, det er nettopp akkurat hvor det går den grensa på, nettopp dette med denne spilleren som blir utsatt for sabotasje, det lar man være å håndtere, og dette med 73, ikke sant? Hvor rent faktisk eller hvor subjektivt er det? Det er kanskje det som er de mest tilnærmet konkrete tingene som eventuelt ligger der, da. Så spørsmålet er nettopp det som Eivind litt er inne på, det er jo en egen sjanger med sånne type kampreferater. Det ligger jo helt åpenbart vurderinger inne i alle former for kampreferater. Man beskriver spillere som gode eller dårlige, eller, og det er spørsmålet sånn, hvor mange ganger kan en spiss bli omtalt for å ha bomma på skåringer, noe han åpenbart har i noen klubber veldig godt betalt for å gjøre. Er det sterke beskyldninger av faktisk art at du ikke gjorde jobben din, ikke sant, i en sånn kontekst som dette? Det er ja, litt sånn, jeg synes det er litt strengt å skulle felle på det, altså selv om jeg, ja, det å på en måte synliggjøre behovet for å la folk som omtales som får komme frem, kanskje er det riktig å stramme litt til. Jeg synes nok det er strengt å felle, men stor forståelse for at klager reagerer på dette. Altså. Gunnar? Ja, det som taler mot å felle er jo også at dette er ikke en tellende kamp, altså dette er en treningskamp, og åpenbart, altså når to naboklubber møtes, så er det temperatur, også en treningskamp. Men jeg synes godt vi kan stramme inn, og den burde vært merket som kommentar, og den ville vært åpenbart veldig mye bedre, som også redaktøren er enige om, og det går jo an i en kommentar det også, ha med et forsvar fra den som angripes. Så, men jeg, ikke noe av det jeg har hørt liksom gjør at jeg endrer mening om at dette ikke er brudd. Aril? Som dere kanskje skjønner, så har vi slitt litt med hva vi skal eventuelt da henge en fellelse på. Og det er jo ikke, det går jo frem at det er jo ikke akkurat stor begeistring for artiklen som sådan her. Men vi har jo ikke for vane heller å karakterisere journalistikken og si at noe er god eller dårlig journalistikk. Vi holder oss litt unna det. Vi er jo ikke smakspoliti i den forstand. Men poenget mitt var, er det en idé, og jeg er enig i alt dere sier, absolutt, og vi har diskutert det mye, og det kan jo virke som en fillesak, men det er jo ikke det som klager påpeker for klager. Og så er jeg mer på det Øyvind startet på først da. Men jeg vil lurt på, er det mulighet til å stramme litt inn på saklighet og omtanke?
bare, som er et av de poengene som ligger der. Jeg tenker hvis dere snakker, hvis vi skal forsterke litt kritikken, at jeg kan prøve å formulere noe i begynnelsen etter, for vi liksom bare har den korte forståelseforklager, men vi kan legge inn noe der, ikke felle på saklighet om tanke, men legge noe om, legge inn litt mer der. Jeg bare lurer på om det kan være en vei å gå. Det kan absolutt være en vei å gå. Stein? Ja, altså, jeg vil si jo under noe tvil på 4-2, og så er vi litt i tvil på 4-14, og så tar vi det på 4, enda strammere på 4-1, så er vi jo nesten, altså vi må liksom ikke dynge på heller. Nei, det er noe. Så jeg er litt grann i tvil. Jeg har ikke noe imot at vi tar det på 4-1, men da må vi kanskje se på formuleringene ellers, og på en måte samle det opp da, litt på 4-1. Fordi at de skriver jo under noe tvil også på 4-2. Jeg tenker at hvis det var noe man skulle felt på her, så er det jo 4-14. Fordi at jeg mener at det er de der påstandene som dere har vært inne på, dette med 70-30, og at man ikke grep inn ved en stygg situasjon. Og også dere useriøse treningskamp for så vidt da, men det er jo kanskje mer en verdivurdering. Vi hadde et kampreferat i fjor, Akers avis Groruddalen, som ble felt i PFU. Det var NFF mot avisen, om hvordan Stovner SKs kamp mot Lokomotiv Oslo ble avbrutt. Der var det jo, og så gikk jeg nå og så på den saken, for dette der var det jo også da påstander mot dommer. Men de var jo da veldig eksplisitt uttalt fra den ene parten, og så hadde man jo prøvd å få tak i vedkommende et ubesvart anrop. Altså, avisen selv erkjente jo at det var samtidig møtekårelse, men man hadde jo bare ikke kjørt dette fullt ut da, før man gikk til publisering. Og den ble felt både på 3-2 og 4-14. Så fordi at man da heller ikke hadde kildebredden. Men det som er vanskelig med denne saken, er, synes jeg, er jo litt den der subjektive tonen, og som flere har vært inne på, at det er også sjefredaktør som skriver. Jeg vet ikke om det er et signal til publikum at dette er en kommentar, eller en form for sånn meningsartikkel, da, eller om det er vanlig at sjefredaktør skriver nyhetsartikler i dette mediet. Det kjenner jeg ikke til, da. Men det gjør på en måte, det er noe med formen som gjør at jeg skjønner også at sekretariatet har valgt å falle ned på at det ikke er et 4-14-brudd. Og at det oppleves som en sånn, for så vidt en sammenblanding av fakta og kommentar, men på en sånn måte at det er litt sånn sleispark fra redaktøren. Og så er det selvfølgelig rammende og ubehagelig for klager, det er det ikke noen tvil om, men spørsmålet er om det er et presseetisk brudd da. Så jeg tror jeg har vært litt på samme sted som Stein sånn innledningsvis, at jeg synes jo ikke dette her er helt greit, men er det et brudd? Og det har jeg i hvert fall ikke hørt et flertall av utvalget ta til ordet for. At det er et brudd da, med mindre jeg liksom har oversett noe. Men det er helt grenseland, og jeg mener at det går an å uttrykke kritikk her, som nå ikke lenger er en sånn fellende term, men at PFU er kritisk til måten dette har blitt gjort på. Det mener jeg absolutt at vi kan å stramme litt inn i teksten. Det er jo kanskje først og fremst en sånn kommentaraktig sjanger, dette her da. Som også gir litt sånn større handlingsrom, kan man si. Det er liksom tydelig at dette her er sjefredaktørens subjektive meninger om den kampen. Ja, det er lurt meg å legge det i begynnelsen for å... Ja, jeg tror det er for å frame det litt inn. Ja, og så være kritisk til måten det er utført på. Kan vi bruke sleivspark? Altså, oppfattes, altså det, liksom det hele, den oppfattes jo som et tydelig sleivspark eller noe i den retningen. Skal jeg prøve noe i den retning? Jeg tror kanskje det. Hvis vi tar det i begynnelsen, så setter vi jo egentlig en, da er vi veldig tydelige på at vi liker det ikke, men vi har egentlig ikke funnet noe sånn presseetisk å henge det på. Ja.
Jeg tenker at det kan være lurt, for dette, det er jo... Og avisen er jo enig i det, altså de beklager jo, så det er jo ikke the finest hour. Nei, og det er fint også at man beklager. Det er ikke alltid at ens egen form for humor blir det som... eller det kan bli liksom oppfattet litt annerledes da, utad, enn det som kanskje var intensjonen, tenker jeg. Ja. Da er alle... Da ender vi på en måte opp med en slags sånn under tvil. Ja, vi gjør det. Det er veldig under... Men jeg mener det er helt reelt under tvil også. Altså. Mm. Ja. Og jeg synes at vi skal ha med også tvil på 4.14. Sånn som det står her. Mm. Nei, det står på 4.2. Nei, det står 4.15 da, men... 4.2 står det. Ja. Der er det jo noe tvil. Han roter jo til. Ja, det er litt rotet da. Vi ender på en måte med under tvil totalt sett, altså. Ja. Mm. Ikke sant? Men det gjør vi virkelig. Ja, vi gjør det. Men det kan også være i den på 4.14, altså her skriver vi bare litt sånn klinisk at i dette tilfellet finner ikke PFU at det blir rettet sterke faktiske beskyldninger. Kan jo da påpeke litt der at det oppfattes, altså kan også mildne den litt da, sånn, ja. Uten å bruke under tvil hele veien nedover kanskje, det er jo, men, kanskje unngå det for det virker litt rart. Da blir det egentlig brudd også. Ja. Ja, og at det er kanskje mer et uttrykk for sjefredaktørens subjektive oppfatning da, det der med 70-30 og ja, hvordan dommeren ikke grep inn. Han er jo egentlig dommer. Ja. Også. Ok. Jeg tror neste gang han dømmer en kamp, så tror jeg muligens den konkurrerende avisen. Du kan ha fordømt denne kampen. Ok, vi setter punktet for diskusjonen, og så er konklusjonen at midsugningen ikke har brutt god presseskikk, men det kommer en oppdatert tekst på denne.